da er vi straks fremme ved søndagen av klasseløpshelga. Det er klart for finaler for gutta i norsk travkriterie, norsk travderby. Rett og slett masse å glede seg til når det er klart for internasjonal V75-runde fra Bjerkebanen. Og vi håper at været er som vi ser her når vi snakker fredag ettermiddag. Stallrådet, det tar for seg det meste inn mot V75-runden. Oppsnakk mot blant annet Gigant, Tider og de andres løp da, denne V75-runden. Vi skal innom de ulike profilene som er på plass, og de er det godt av denne runden her. Naturlig nok da, med herlig sport i vente. Og så skal vi spørre ekspert Stian Hanseth i studio om det er rett eller feil favoritt i de ulike V75-avdelingene. Ja, det er klart for V75-stallerådet, og velkommen skal dere være hit. Oppsnakk mot søndagens runde på Bjerke. Lørdag har vi allerede snakket om. Nå er det klart for gutta. De skal kjempe om heder og ære inn i historiebøkene. Hva ser du mest fram imot denne gangen, Erlend? Just like heaven. Derby blir det derbyseier. Var suveren i fjor når det var snakk om kriteriet. Blir veldig spennende å se. Og så Timestyle er da stjerna til Malene Berdal, som skal prøve å ta hjem kriterieseieren. Hva er ditt utropstegn sportslig før denne søndagen, Stian? Jeg ser mest frem imot derby V75-finalen. Det gjør jeg. Just like heaven. Nelson Daytona klinger med like god form som han hadde i finalen i kriteriet i fjor. Med fler. Jarlsberg Grand Prix-vinner Charon. Han er den store favoritten, Just Like Heaven. Men det skal bli et utrolig spennende løp. Masse å se fram imot. Vi gleder oss til mye av det som skal skje. Eller mye. Vi gleder oss til alt som skal skje. Og nå skal vi se på noen av profilene som er på plass denne søndagen. Og da starter vi i V75-1 med en hest som er ubeseiret, som det er litt vanskelig å vite hvor god egentlig er. Vi skal til Stavanger, vi skal til Forus og til Kjetil Djøsland og snakke litt ekstra om Gigant Tider. Hvor bra føler du han er, Stian? Han ser utrolig komplett og god ut. Han vant kvalet sitt på en imponerende måte, på en ganske lettvinn måte. Og hadde Tangen Martin en halvlengde bak seg i mål, så det er en riktig favoritt i løpet, men jeg føler at samtidig at det er en favoritt som må garderes. Tangen Martin kommer normalt til å være hakket vassere, gjør som jeg vil, utrolig sterk og god, og Ulf Olsson kommer jo til å kjøre på styrken til hesten, og kanskje får han seg ordentlig massasje Gigant Tider, som dog har virket av. Veldig, veldig bra. Mm. Kan Gigant Tider være en av våre neste store kaldblodstjerner? Som før kriteriet, hva synes du, Erlend, av det du har sett? Jo, alt ligger til rette for det. En hest som er ubeseiret og vist det han har vist på den måten. Det får håpet Djøsland har en ny kanon her. Det kan han så absolutt ha. Og så er det jo en hest i feltet da, som blir litt... Du er i gang med å vurdere, du, nå. Ja, litt rann. Ja. Skal vi spare det litt senere? Er det dumt? Nei, det er ikke dumt. Vi sparer litt. Okay. Ja, du skal snart få lov til å vurdere løpet enda mer. For nå skal vi aller først snakke om Felix Hallbakk, Stian. Hvor godt liker du denne hesten da, som vant auksjonsløpet? Han har vunnet prinsesse Märtha Louises pokalløp og sett ut til å være et bra talent. Talent? Ja, han har snart tjent en 750 000, eller han har passert det. Han er ekstremt rask fra start. Han lar seg dempe på en fin måte når han er fyrt av, og han stikker ifra det igjen ofte, slik som dette. Jeg har blitt veldig imponert av han. Samtidig så står han side om side med veldig raske timestyle her. Hvis Tom Erik Solberg slipper til Felix Hallbakk, så tror jeg ikke han vinner løpet. Så jeg tror det kommer til å bli en voldsom kjøring i dette løpet. Det er kanskje feil å kalle han talent, da, som du sier, når han har passert 700 000 kroner. Ja, han har vært helt fenomenalt god, og han har blitt presentert fin av Tjomsland hver eneste gang han har kommet ut, så han har vært imponerende så langt. En annen fra stall Tjomsland, det er Frivold Gorm. Han vant det svenske derby. Hva sier du om stegen han har tatt gjennom sesongen? Hva skal han si?
Nei, helt utrolig. Han fremstår som en komplett, nesten gammel hest I forhold til det vi kjente den fra I fjor. Så nei, veldig gøy å se Frivoldet går med de stegene han har tatt. Han har blitt veldig bra på det aller meste. Og blir en av de mer betrodde I årets norske derby også, gjør Frivold Gorm. Også det en av dine favoritthester, Allen, som vi allerede har snakket om. V75-7, Just Like Heaven. Han har jo sett ut til å være et, ja, sett ut til å være noe utenom det vanlige. Og spørsmålet som mange stiller seg om det bedre fireåring I Europa. Ja, det et godt spørsmål. Jeg har ikke den kunnskapen som Stian besitter rundt Europas hester, men Just Like Heaven, det vanskelig å ikke ha blitt imponert av det denne hesten har vist. Vil du svare på det? Vi får nok et fyldig svar på det når vi følger Europa Derby-kvalet om 27. 28. september på Åby. Kommer garantert Just Like Heaven ut der. Han vel en av de 130-140 som står igjen. Som innbetalte til denne kvalifiseringen på Europa Derby, så at han med I den finalen, hvis han fremstår slik han har gjort, det tror jeg. Vi plukket bare et fåtal hester til denne gjennomgangen for å se litt på profilene. Vi kunne holdt på I en time og vel så det til. Ja, jeg ser på startlista her. Det så mye profiler at det I hvert løp. Uansett hvor man blar inn, og det jo herlig. Det slik det skal være på en klasseløpssøndag. Nå skal vi høre fra de aktive I forkant av runden, og vi starter med Kjetil Djøsland. Veldig interessert vi jo, naturlig, I hvordan han ser på det rundt gigantider I V75-1. Kjetil Djøsland, det nærmer seg klasseløpshelg, og søndagen der så har du kvalet inn tre hester. Jeg telte litt på listen din. Du hadde 7, 3 og 4-åringer på stall, og 3 ut av de skal faktisk gå I klasseløpshelgen. Det imponerende. Ja, det passet godt for de dette året, skulle jeg til å si. Vi truffet godt med formen og sånt. Jeg erger meg litt over Kvikksølv, for han god nok til å være med I derbyfinalen, men han får jobbe for det likevel. Du kom med nummer 1 gigant Tida da, som skal ut I V75-1 på søndagen der I kriteriet. Fortell litt om kval. Nei, kvalet gikk fint. Jeg kom fint gjennom fra bakspor og har en hurtig hest. Jeg prøvde å overrumple Tangen Martin, det klarte jeg. Og han gikk I tett og det ble noen sånn speedrykk underveis og sånn, men jeg synes hesten stod for en veldig god prestasjon. Det samme på oppskriften som gjelder nå, bare nå står du foran? Ja, nå står vi I første sporet, og jeg tror han god nok til å forsvare det. Og jeg tror også at han har gått frem med det løpet han gikk I kroppen. Det kjennes sånn ut hjemme I trening, og han var ikke så veldig sett opp for det løpet på Bjerke. Så jeg tror han ikke dårligere nå enn han var. Fra Tet, hva skal vi regne på sjansen da? Nei, det klart han vel en av et par... Ja, Tangen Martin og gjør som jeg vil. Så det vel normalt de tre det skal stå I middel, men jeg har en bra hest. Jeg vil ikke bytte med dem. Det spennende, Kjetil. Du har også noe mot et gentleman sønn I skal ut I kriteriefinal I V75 3. Avdeling. Spor 8 litt annerledes enn spor 1. Ja, det jo andre enden det, skulle jeg til å si. Han gikk et godt kval og stod fast med litt kreftig spart og ja, var godt fornøyd med hesten og sånn, men ifra spor 8 mot den konkurrensen her, så sier det seg selv at vi må ha veldig tur på veien, skal vi få en fin premie. Så har du I V75-7, da vi over I derbyfinal. Malabars sønn, spor 12 jo mulig enda verre enn spor 8, men hvordan tenker du at Malabars sønn kan komme inn I leken herfra? Nei, det må være. Vi må vel gi en samme opplegge som vi ga I kvalifiseringen, og så kjører økonomisk, og så håper vi for det blir gjerne overpass og sånn, og at det løser seg litt foran underveis og sånn. Men han også veldig godt fornøyd hvis han får premie. Uansett veldig bra, 3 hester på en sånn helg, Kjetil, og til og med en som absolutt kan vinne I gigantider. Ja da, jeg kjempefornøyd med det, og alle hestene virker truffet bra med formen på, så det blir spennende helg. Det blir det absolutt. Lykke til med den. Tusen takk.
dyktige Kjetil Djøsland, som altså har favoritten nå i V75-1, og da venter vi ikke lenger, Stian, med å spørre om er gigant tider i den første avdelingen rett favoritt? Ja, det synes jeg. Det er hesten å slå for de andre. Men han er såpass fersk. Gjør som jeg vil til Ulf Olsson er veldig... har vel styrken som sitt våpen, og at han kommer til å legge litt trykk på gigantider. Det er vel mye som tyder på. Tre Tangen Martin kommer garantert til å være enda forbedret til finalen, og hesten i de tre innerste sporene er de heteste vinnerkandidatene. Og nummer 10, Grisle Beskel. Han kan jeg ikke spille uten. Jeg synes han var helt enorm tredje sist på Dannerom, hvor han ble diska for å kjøre på innsiden av banen. Leverer han et lignende løp, så er han jo helt klart med i toppen i dette kriteriet. Og det var Grisle Beskel vi snakket om i stedet jeg avbrøyte. Ja. Ja. Rett og slett, vi begynner med en riktig favoritt i gigant tider. Vi går videre til V75-2. Erlend skriker ut når han ser noe at vi må tenke på. Skal vi skrike ut og si at det seks Bollinger er rett favoritt? Nei, jeg synes ikke det. Jeg har veldig respekt for en Bollinger som, ja, når han er på sitt beste og funksjonsmessig sitt beste, så vinner han dette løpet. Men det er en stund siden jeg har sett det, og i og med at han er en favoritt, så ser jeg veldig spillverdi og prøver noe annet. Og Jackson Trott, han er veldig bra fra start. Han har form til å kunne pynte på rekorden sin. Her er det vel Edler og Pisa og Vraja som var foran i mål. Da var han fulltanket. Så skulle det virkelig kjøres da på Klosterskogen gangen etter, og da kjørte man jo så fort rundt første svingen at han sporet nesten av og havna på utsida av banen. Det gikk rett og slett ikke. Nå fra første spor så tror jeg han beholder teten, og da tror jeg også han har en veldig god sjanse til å vinne løpet. Hva tror du om Bollinger, Erlend? Ja, hva tror jeg om Bollinger? Det er et åpent løp, sånn som jeg også tolker det, som Stian også. Men Bollinger, det er jo en hest med litt ekstra av det. Det så vi jo i fjorårssesongen. Så nei, Bollinger, Jackson Trott også. Enjoy the Victory SC ble jeg litt imponert over sist på Klosterskogen. Jeg vet ikke hva du... Jeg er helt enig i det, men jeg tror ikke han henter en lengde på innersporets Jackson Trott, og sporene har mye å si i disse løpene. Han galopperte han sist, Jackson Trott, men han er egentlig ikke så veldig usikker. V75-3, det er kriteriet hvor favoritten kommer fra Tjomslandsdalen. Det er nummer 2, Felix Hallbakk. Det er sjefen selv som sitter i sulken. Du har allerede snakket litt om at startsiden kan bli veldig avgjørende her, Stian. Ja, jeg tror det. Jeg blir overrasket om Tjomsland ikke klinker til, og det kommer han jo til å gjøre. Og så blir jeg overrasket om Timestyler ikke ønsker å prøve foran nå. Det er liksom, jeg føler at hvis de slipper Felix Hallbakk til tet, så vinner den løpet. Så skal man jo huske på at det er fine penger å kjøre om bak der også. Jeg kan ikke se helt hvem som skal dytte på Felix Hallbakk hvis den får tet. En Timestyler, jeg føler det er hesten å slå på grunn av sporene. At sporene kan avgjøre dette løpet, sånn som han så ut i kvalifiseringsløpet sitt. Så får han tet, så skal de være gode for å slå han. Mm. Og litt igjen, da, jeg kan ikke se helt hvem som skal klinke til på utsiden av Timestyler. Trena Dahl BR har kvalitetene som skal til for å vinne et kriterie. 4 I Ain't No Quitter har jo forbedret seg veldig fra løp til løp. Denne gang så ser vi rødt. Skoløs, superinteressant på I Ain't No Quitter. 5 Tie Terminator med strålende oppløpsspurt i kvalifiseringsløpene. Rivende utvikling på han. Og så har vi nummer 9, Gimme Fiver av Wien, som er med og kjemper i toppen mot de beste hele veien. Kanskje med maks mygg og tempo underveis. Amerikansk vogn for første gang for Anstel, eller bike. 11 Klodrik leverte den nest raskeste siste runden i kvalifiseringene av alle som kvalet. Så en hest som har stor fordel av virkelig tøff tempo. Men Timestyler, jeg føler det er hesten å slå, og det er min favoritt til å vinne årets kriterie.
eldre kaldblodshester på farten I V75-4, Trygve Diskerus minneløp, og her det fire, Kingesvarten, som favoritt, og hesten vi skal spørre deg om, Stian, rett eller feil favoritt? Jeg føler det riktig favoritt. Han imponerte kolossalt igjen sist. På Solvalla, så var han jo tredje sist, så var han ikke på innsida, eller inne I første spor noen gang I løpet. Jeg synes han var bra, kanskje uten å vise den helt optimale toppformen. Så var han ikke seg selv gangen etterpå Bjerke, før han kom ut sist igjen og bomba ifra de. Så en riktig favoritt, men det finnes ikke svake ledd I løpet, og spillbarheten jo helt klart til stede på mange av hestene I øyeblikk. Man blir jo 38% per nå på Kingesvarten, en hest som Mellemtyr på 7%, Alm Kevin, sånn som han har vært på 10%. Man blir jo litt sugen på å ha de med, men 4, Kingesvarten, 1-4, det hesten jeg mest tro på I løpet. Hvordan ser du for deg løpsutviklingen fra start her, Stian? At Mellemtyr får jo tett hvis hun vil, men jeg ikke så sikker på at hun vil sitte der med Mellemtyr, så litt usikker jeg. Følelsen at Kingesvarten kommer til å få en god svart start, selv om han har et dårlig spor. Mm. E75-5, det derby for kaldblodshestene, hvor Frivol Gorm favoritt nå, like før helgen. Mm-hmm. Riktig? Jeg synes ikke det. Jeg hadde veldig god tro på en sist gang, at han skulle vinne sin kvalifisering. Det gjorde han jo ganske greit. Men måten Vilnik leverte på sist, det gjør sitt til at jeg tror han vinner derby. Voldsomt imponerende. Og måten han tok ned Overvikprinsen på, det var helt rått. Det kan bli et lignende scenario igjen, men vi skal huske på at Johan Kringland Eriksen har en veldig startrask hest I Kringland Kyro, som også vant sin kval. Han står I første spor, og han kommer til å bli offensivt satsa. Så Vilnik, det min derbyvinner og et holdepunkt for meg I V75-sammenheng denne søndagen. Så kan vi legge til at på riksto.no, femtippe V75, Johan Kringland Eriksen, han setter Kringland Kyro først I derby, foran Vilnik, og deretter Frivol Gorm og Overvikprinsen. Det informasjonen vi må ta med oss. Ja. Han har tro på sine hester. Videre I det neste løpet, da vi fremme ved V75s sjette avdeling. 8 Extreme Point favoritt I dette løpet. Hva sier du om løpet generelt, Stian? At det kanskje helgens beste spilleløp. Ja, Per Ulvens æresløp. Ja, det vel egentlig ikke noen sjansløse hester. En av mine drag, da, som blir, det blir veldig dyrt å spille denne hesten. For han vinner litt sjelden nå. Det Jørn Landau. Han kommer jo til å være et av de siste valgene I løpet, men du verden for en form han har. Tror kanskje ikke han vinner, men selvfølgelig skal han få litt innsatser denne helgen også under med sin Jørn Landau, som utrolig fin å se på. Han blir ofte snilt kjørt og går bra til slutt som litt sånn halvfast. Det var å spore litt. Ingen sjanseløse nesten. Herlig spillløp. Team Miss Pepper, du inne på femtippe V75. Der banker Tengstereid seg selv med Miss Pepper. Det kan man jo ta med seg. Jeg synes Orlando Young skal settes først. Strålende innsats I Harper Hanover. Vi vet han takler distansen. Han kommer til å bli offensivt kjørt Orlando Young, og han står for det. Så det min favoritt I noe som synes som et vidåpent løp. Pretty Bra. Devil ble jeg imponert over sist, Stian. Jeg helt enig. Det samme gjorde jeg. Jeg synes han var strålende. Han ble trent mye lettere enn det han ble gjort med her tidligere, og virkelig satt pris på det, for han leverte sitt livsbeste løp av kjempeform, og en vinnerkandidat hvis det han som får løpet sitt. Og så det V75-finalen. Det derby, og det snakk om to. Just Like Heaven, som har, skal man si, det perfekte sporet for hans del, som man ønsket, og alt hva det måtte være. Ja, det det man kan ønske seg. Absolutt, spor 2, helt perfekt. Inntrykk I kvalen, strålende.
Så det er... Det er ingen grunn til at han ikke skal være stor favoritt, men jeg, i spillets verden da, når Nelson Daytona er en 3% fra innerspor, så er det nødt til å ha med han. Det er en helt fantastisk traver, som jeg tror mange får en aha-opplevelse av på søndag. Jeg tror han leverer sitt livsløp. Synes han varmingsmessig, han var mer spennstig og fungerte. Han har slått seg litt på et bakbein, han nå sånn og vært litt forsiktig med dem, men jeg synes han så helt rå ut. Så han, følelsen er at han kommer til å levere sitt livsløp. Han så veldig, veldig fin ut. Og, å slå han fra utsiden, det er ikke så lett. Men er det noen som skal klare det da, så er det just like heaven. Og så liker jeg Klinger. Ja. Så jeg håper han er oppe i ringa litt bedre enn i kvalifiseringen, og han kan gi de store gutta en match her, og levere et sånt oppløp som han, eller et sånt løp som han leverte i kriteriet, for da var han jo helt spinnvilt god. Et herlig derby. Hvem ja. Tror du vinner, Allen? Det er vanskelig å komme utenom Just Like Heaven, det er det. Men håper på et skikkelig, skikkelig fint travløp å se på. Det tror jeg så absolutt vi får også jeg. Vi har en sluttplakat som viser hvordan Stian oppsummerer det hele med disse favorittene da, og spørsmålet om det er rett eller feil favoritt, og vi ser at det er Gigantider, det er Kingesvarten, og det er Just Like Heaven i første, fjerde og syvende avdeling, som Stian slik sett ser på per nå som de rette favorittene, og så er det noen veldig interessante løp imellom her som vi har snakket om. Perfekt, oppsummert til slutt, og litt annen informasjon, Allen. Hva har vi ventet i søndagens sending? Det er en fullspekka sending med fint innhold, altså sporten i seg selv. Skal vi få oppleve på nært hold, som vi jo alltid gjør på Riksdoto direkte, og vi får gjester, vi får Kjetil Jøsland med Gigantider som vi har vært innom, og Magnus Stein Gunnarsen og Gunnarsen-familien er alltid aktuelle på en sånn helg. Så to fine gjester der. Vi skal mikke opp Vemund som kjører i Kingesvarten, vår kollega i løpet, så det også gleder vi oss til. Så. Kan det bli noen banning sikkert? Det kan bli noen meldinger. Ja. Ja, herlig. 12.30 er vi i gang. 12.30. Ja, veldig bra. Rikstoto.no, der finner man alle informasjon man trenger foran klasseløpshelgen, og det er rett og slett mye å se frem imot.